streiken var i USA i 26, hytte og plan. Så det kom ingen slike biler til Norge i slik som denne her nå. Men Nei. Den er bygd etter de originale tegningene og bilder som jeg har fått tak i senere. I USA? Ja. Så går det til med å åpne her? Kan du åpne. Det er bare å ha inn på sauen. Ja da. Hva er det som får deg til å drive med det her? Nei, noe hobby må man jo ha. Jeg synes det er artig å få det i stand. Og jeg synes det er artig å ta vare på gamle ting, da. Dette er bilen som får mest oppmerksomhet når Arvid er på utstillinger. Og i garasjen ligger det deler til en ny lastebil. Og restaureringsjobben, ja, den er allerede i gang.